Erling Haaland. And we know that he will become very strong and very fast. So we began to talk about when he was 12 that this is something special. He would become an international player. Du heter Erling, og du skårte to mål. Hvem det som har lært deg å skåre mål? For faren kommer ikke. Jeg aner ikke. Meg selv. Han får ikke noe ære for det han. Nei. Alt andre kan jeg.